Du, av og til så lurer jeg nesten på om jeg jobber på en frisersalong, ja, altså ikke en bensinstasjon. Sånn som i går, ja, så kommer inn en kis, ikke sant? Du vet, det er mannfolka som er verst, skjønner du. Han skulle vaske bilen sin, han. Vet du hva han spurte om, eller? Bruker dere sjampo i bilvasken her? Sjampo? Jeg sa det til henne, har du Ford Tupé, eller? Her er det mer wash and go, altså. Lukter det vondt, så får du spe på med noe Wunderbaum i handskerommet, da, vet du. Du må få sånne jordboker ned på jorda, vet du. Men jøssen, han har jeg satt fast her, da. Men han ga seg ikke, skjønner du. Han skulle ha rabatt på vaska si også. Rabatt og sjampo, det får du ikke hos oss, kjekken, sa jeg til. Det er sjeldent. Det må være purre, tror jeg. Med Euroskjellkort får du 25% rabatt på bilvask hos Shell. Ekstra service, det er sjeldent.